Snefrid Nord en brønnramme på havbunnen med en brønn, installert på 1300 meters vanndyp. Den koblet tilbake til en annen bunnramme og videre opp til Aasta Hansteen-plattformen. Vi fant Snefrid Nord i 2015. Vi tok en investeringsbeslutning sommeren 2017, og drøyt to år etter, 1. september 2019, så var vi i produksjon. Det har vært kjempegøy. Vi har jo gjort det samtidig som vi har bygd ut Aasta Hansteen, og det har gitt oss mulighet for å gjenbruke alle tekniske løsninger til å bruke samme borerigg og forlenge den borekampanjen, og til å bruke samme leverandører og samme team. Lokale leverandører på Helgelandskysten leverte veldig bra på Aasta Hansteen. Da det jo ingen grunn til å ikke gjøre det samme på Snefrid Nord, så Aker Sandnessjøen har bygd template-strukturen. Momek Moirano har bygd pletter, det vil si endetermineringer for rørledningene. I tillegg så har vi hatt masse lokale anløp med installasjonsbåter i Sandnessjøen i forbindelse med installasjonsjobben ute på havet. Vi har også leveranser fra Moss, der umbilical-kontrollkabelen levert. Vi har Aker Egersund, som har lagd manifoldene, og vi har Subsea 7 på Vigra, som har produsert rørledningene. Nå vi på Vigra, og her holder vi på å spole opp røret til Snefrid Nord. Det en 12-toms rørledning på totalt 6500 meter. Røret produsert i 1500 meters lengder. Vi sveiser det kontinuerlig sammen etter hvert som vi spoler opp. Og vi bøyer stålet reelt ombord på denne reelen. Når vi da kommer ut igjen i havet, så det å spole av og retter opp igjen så det blir et rett rør og får lagt det i riktig posisjon på sjøbunnen. Vi tror det mer rundt Aasta Hansteen, og det jo både vi og andre operatører leter i området, og nå som infrastrukturen på plass, så det mye mer konkret å lete etter ting rundt det. Jeg stolt av at vi leverte foran plan. Vi leverte på budsjett, litt under, og vi har ikke hatt noen alvorlige hendelser underveis i prosjektet. Så det jo leverandørene og et veldig bra internt team som må få æren for det.